Grønn torsdag. Hei, hei, og hei til deg også, Lan. Du kan få lov til å unmute deg. Der er vi, vet du. Og så må jeg trykke på. Sånn, ja. Hei. Hyggelig å være her. Veldig, veldig bra. Nå er opptak og sånn i gang, men det har vel folk skjønt at dette gjøres på opptak. Jeg ser at det fremdeles kommer folk inn. Vi har rekordmange som er innom. Og vi har også en del som er med oss på YouTube nå, i tillegg til på via Zoom, så det er kjempebra. Litt sånn løst og fast først. Hvordan er situasjonen i Oslo med korona, Lan? Nei, jeg tror jo at her i Oslo, som i hele landet, så er det jo litt spesielt å være i en sånn situasjon som vi er i nå, når det føles ut som hele samfunnet er litt stoppet opp, og at vi alle er hjemme i blokkene våre, da, som mange av oss bor i Oslo, og ikke minst her hvor jeg bor. Så man merker jo at man bor tett, og at det er få grøntområder å bevege seg i, og også hvorfor det er viktig med god byutvikling, da. Så da har du noen grøntområder rett i nærheten? Ja, vi har heldigvis det, og det er jeg veldig glad for, fordi det er skikkelig verdifullt å komme seg ut når man er så mye hjemme og inne som vi har vært nå. Ja. Nei, det vi får jo bare se hvordan dette utvikler seg. Nå har det jo kommet litt åpning på restriksjonene, så får vi se hvordan folk håndterer det. Ja. Ja, absolutt. Hvordan er det på Løten, Jon? Skjer det noe spennende der? Nei, jeg har ikke vært utenfor tomta i dag. Men det er sånn... Jeg har gått 5 kilometer, så jeg har ikke noe så stor tomt. Da er det hvertfall en liten tomt. Det er bare 50 ganger 50 meter, da. Så det. Men sånn er det å bo på landet. Ja. Hvordan er det i Lunner, Karina? Nei, det har vært fint vær i dag. Jeg har en følelse av at det er en del folk som stikker av gårde på hytta på Milla i løpet av påsken. Mot bedre vitende, spør du meg, men sånn er noen folk. Så man prøver å holde litt lav profil i butikken, så man ikke tar med seg noe fra hovedstaden. Men ok, nok om det. Grunnen til at vi er her er jo deg, Lan. Og du er jo innstilt som en av nestlederkandidatene til Miljøpartiet De Grønne til landsmøtet som kommer nå senere i april. Og det ser ut til at du får 2 benker mot deg. Og det gjør jo at det er jo litt aktuelt at du skal få presentere deg litt grundigere, slik at folk har en større formening om hvem det er de faktisk skal velge mellom. Og nå har jo turen kommet til deg, Lan. Men først, jeg er litt sånn nysgjerrig på bakgrunnen din, da, Lan. Hva er din Miljøpartiet De Grønne historie? Altså, hvor startet det hen? Ja, nei, for det første, eller aller først, så er det jo veldig hyggelig å være her, og veldig bra tiltak med denne podcasten, og at dere lar oss nestlederkandidatene presentere oss. Så det setter jeg veldig stor pris på. Og så er det jo min Miljøpartiet De Grønne historie, da. Det var jo for... Jeg ble jo med i Miljøpartiet De Grønne for 5 år siden. Og det var omtrent samtidig at jeg ble innstilt som førstekandidat for Oslo MDG, og plutselig da et år senere så var jeg byråd i Oslo og profilert politiker, så det har vært litt av en reise. Men det startet jo egentlig ganske mye lenge før. Rundt 2011 så begynte jo folk fra Miljøpartiet De Grønne, eller som kom fra et eller annet litt rart parti som vi ikke hadde hørt om, og bevege seg rundt blant der hvor vi andre klimaaktivistene var, da, i ulike møter og foraer. Og da var jeg aktiv i en organisasjon som heter Spire, og møtte mange fra Miljøpartiet De Grønne. Og så var det jo da Rasmus begynte å drive stortingsvalgkamp i 2013.
at vi endelig, følte jeg, fikk en politiker som faktisk sa det som det var, og som ikke bare snakket om Lofoten, Vesterålen og Senja når vi snakket om olje- og klimapolitikken, men også om når vi skulle sette en sluttdato for oljeindustrien. Og det var jo akkurat det som vi i klima- og miljøbevegelsen hadde lengtet etter lenge, for vi var drittlei av politikere som gikk rundt grøten og ikke tok tak i det virkelige problemet, at Norge er en stor oljeprodusent og ikke har redusert utslippene våre. Så det var jo, da husker jeg at jeg stemte Miljøpartiet De Grønne, og etter det så gikk det fort. Akkurat. Så du er en sånn Rasmus-resultat i USA? Ja. Ja. Ja, det var absolutt, det var så deilig at det var noen som bare sa det, som alle vi i miljøbevegelsen følte på, og som vi hadde følt på i de internasjonale klimaforhandlingene når vi hadde vært der. Og det har vært så frustrerende for meg over så mange år at vi ikke har gjort det, at vi ikke har gjort noe i Norge for å redusere utslippene. I stedet så har vi siden 1990-tallet brukt tida på å øke oljeindustrien og oljeproduksjonen vår, i stedet for å kutte utslipp sånn som mange av nabolandene våre har gjort. Så det var det som gjorde at jeg kom inn i Miljøpartiet De Grønne. Det må vel ha vært litt uvirkelig den der dagen, den valgdagen, når liksom, vi er inne med mange, og så forhandlinger, og så, oi, vi er i posisjon. Ja, det var jo ganske, det var ganske uvirkelig. Men det har også vært bare et helt sånn utrolig, et utrolig eventyr i den forstand at vi har sett at det å engasjere seg i et politisk parti faktisk virker, da, at det gikk an å gjennomføre miljøpolitikk raskere enn det noen trodde var mulig. At det går an å få resultater som de andre partiene sa at alt var ambisiøse. Det klarte vi på ganske kort tid, og det viser jo det som Miljøpartiet De Grønne sier, også i nasjonalpolitikken, at det gjelder bare å prioritere. Og så kan vi få til veldig mye mer. Og da går vi inn i noe som har blitt en veldig fin historie for De Grønne, spesielt i Oslo, men også nasjonalt, vil jeg si, for Oslo har fungert som et slags lokomotiv, og i den prosessen så har du på en eller annen måte blitt en slags MDG-superstar, for å si det sånn. Og jeg tror det er litt ufrivillig for så vidt, men det er noe sånn det er blitt. Og du er liksom blitt den som folk elsker å hate og elsker å elske. Veldig sånn polarisert. Hvordan opplever du det, og hvordan påvirkes du av det, Lan? Nei, det er jo et veldig stort spørsmål, men det var jo litt sånn over natta for meg, fordi da vi vant valget i 2015, så var det ikke bare at vi gikk plutselig fikk 8% og kom inn med en stor gruppe, når vi bare hadde sittet med én i Oslo bystyret, men det var også at vi kom på vippen i Oslo, som gjorde at vi kunne velge om det var Høyre eller Arbeiderpartiet som skulle styre, avhengig av hvem som ville gi oss mest gjennomslag på miljø. Og da tror jeg på mange måter at det ble på mange måter bildet da, på Miljøpartiet De Grønne sin valgseier i 2015, fordi vi kom jo ikke bare inn i Oslo, vi kom jo inn med nesten 300 folkevalgte på den tiden, fra hele landet, som nå har sittet i 4 år og styrt kommuner og fylker over hele landet og gjennomført grønn politikk. Og det er jo på en måte, jeg tror det var noe av grunnen til at jeg på den tiden fikk mye oppmerksomhet også, for at det ble et slags bilde på at Miljøpartiet De Grønne kom inn i styre og stell rundt omkring i hele landet. Og nå har vi jo sittet rundt omkring i hele landet og styrt, da, og gjennomført lokalt tilpasset miljøpolitikk mange steder. Klarer du å leve et normalt liv? Kan du bevege deg fritt? Nei, det er jo klart at det å bli en offentlig person er jo også å miste litt frihet, både i den forstand at man ikke har fullstendig frihet i å definere hvordan andre oppfatter en, men også i den forstand at man noen ganger må passe litt mer på. Det må definitivt jeg, fordi det har også vært både trusler og mange ting som kommer med det å være en offentlig person. Men for meg så har jeg kommet fram til at det er verdt det, fordi vi får gjennomført det som jeg mener er det viktigste vi kan gjøre nå, å unngå
eller vi kan gjøre alt det vi kan da, for å unngå en klimakrise. Og det trenger vi nå, fordi det er veldig på overtid å gjennomføre klimatiltak i Norge og i resten av verden. Så det har jeg i hvert fall funnet ut at det er verdt det for meg, men det er klart at det var en ganske stor overgang å gå fra å være en ganske innadvendt og genert person til å bli og til å bli en nasjonalt kjent politiker. Men det er klart det har lært meg etter hvert å leve med og håndtere. Takk. Da har vi kommet oss litt videre her da. Vi har jo, vi skal jo prøve å presentere litt forskjellige ting rundt deg. Organisatorisk erfaring. Hva er det, hvis du da blir, nå skulle bli nestleder, hva er det du kan bringe inn her? Hva slags erfaringer er det du som vi i partiet vil ha stor glede av, hvis vi da får inn deg? Hva er det du kan gjøre bra her? Ja, men nå har jeg jo, jeg tror at det er flere ting. Det er klart at det har vært i toppolitikken i 4 år som styrende politiker i Oslo er en erfaring som jeg tror vil være verdifull inn i ledelsen. Det er kanskje ikke så mange som vet det, men det å være byråd i Oslo er som å være statsråd på en måte, men bare på bynivå. Så jeg leder en avdeling med flere tusen ansatte, og også da i gjennomføringen av byrådsplattformen, som er viktig, men ikke minst også mange samfunnskritiske funksjoner som vann og avløp og renovasjon. Og brann. Så det er jo å lede en stor organisasjon politisk. Så har jeg jo vært med på å lede partiet gjennom 2 valgseire i Oslo. Og også gjennom den best organiserte valgkampen som jeg tror vi har hatt i Oslo MDG, med over 700 frivillige som har gått og banket på dører og drevet med gateaksjoner i Oslo. Og også ta da politiske, strategiske valg gjennom alle disse 4 årene på vegne av Oslo, men også med den, klart det med det i tanken også, at vi er et stort parti og at vi har stor gjennomslagskraft i media i Oslo MDG. Så vi har vært et kjempestort og flott lag, og det har vært utrolig spennende og lærerikt å få være med på å lede både valgkamper og arbeid imellom. Du nevnte at du hadde vært i en annen organisasjon før du var i MDG, men har du da noe organisatorisk erfaring der, eller var det bare at du var vanlig medlem, eller hvordan var det? Har du mer erfaring ute i verden enn jo, MDG? Ja, nå er det jo, det er jo definitivt, eller jeg har jo stort sett jobbet hele livet, så jeg startet å jobbe da jeg var 12 år, da hadde jeg mast meg til en jobb i Aftenposten en måned før jeg fylte 13, og gikk med avisa, og så jobbet jeg mange småjobber frem til jeg var 20, var blant annet skiftleder på Tusenfryd, for mange ungdommer som sto og solgte spill der, og kom inn i miljøbevegelsen. Men da valgte jeg en ganske liten organisasjon. Så jeg var jo leder av klimautvalget der, men det var jo ikke den store, jeg vil ikke si at det ga meg den store organisatoriske erfaringen. Den har jeg fått i Miljøpartiet De Grønne. Det blir jo da en ledertrio pluss da partisekretæren. Hvis du kommer inn der, hvordan vil du utfylle da, hvis vi da går ut fra at Arild og Une blir gjenvalgt da, det får vi nå se. Årsmøtet må jo komme først, men hva kan du bidra med inn, hvordan vil du utfylle disse? Ja, nei, jeg tror at i hvert fall det som gjør at jeg er veldig motivert for å gå inn og kunne gjøre en jobb som nestleder for Miljøpartiet De Grønne, er at vi trenger å komme over sperregrensa, og helst bli vesentlig større enn det når vi kommer til 2021. Da får vi musklene til å virkelig breie ut partiet, og til å bli det grønne folkepartiet i Norge, som jeg mener at vi har blitt i Oslo, når vi fikk 15,3% i valget i 2019, og ble det største partiet i 4 av 15 bydeler. Men det krever både strenge prioriteringer, det krever at vi har
det krever at vi har et godt budskap, og det krever at vi bygger valgkamporganisasjon over hele landet, sånn at vi kan drive fantastiske valgkamper i alle fylker, og at de stortingskandidatene som vi skal velge til høsten kan være synlige og vise fram de grønne løsningene for sine fylker. Og det tror jeg kan bidra med det jeg kan bidra med inn i det jo nettopp at jeg har vært med på å lede og vinne valgkamper for Oslo MDG, som vårt største fylkeslag. Jeg har kanskje jeg har en erfaring som styringspolitiker som ganske unik i Miljøpartiet De Grønne, og jeg har opplevd det å stå i toppolitikken over flere år, og det tror jeg kan være verdifullt inn i den ledelsen, og at det at Oslo-prosjektet, som jo et slags fyrtårn for Miljøpartiet De Grønne, at vi kan ta med den erfaringen inn i ledelsen, tror jeg viktig om vi skal vinne stortingsvalget i 2021. Du var inne på Oslo nå, det er jo på en måte der de fleste nå kjenner deg fra. Oslo-prosjektet har jo på mange måter vært en suksess, men det har også vært litt sånn støy rundt avvik av arbeidsmiljøloven i Oslo. Hvordan tenker du at vi skal møte det i valgkampen? Tror du det er noe vi kommer til å måtte møte? Det er jo alltid sånn at medaljen har på mange måter en bakside også, fordi når du veldig synlig og profilert, så kan du også få den baksiden at det også blir veldig fristende for andre å kritisere deg, og at de oppslagene kanskje blir større enn det de ellers hadde blitt. Og sånn er det også når det gjelder meg, og det har sikkert dere alle rundt omkring i landet også fått oppleve i løpet av valgkampen, og det er noen ganger vanskelig å vite liksom, hva slags kritikk det hold i, og hvilken kritikk som ikke det, og hva som myter, og hva som ikke myter. Og det jo en utfordring som vi i Miljøpartiet De Grønne har sittet med i flere år. Men jeg tror jo at, det å være synlige, det noe vi nødt til å være. Skal vi bryte lydmuren og klare å få fram budskapet vårt, så jeg håper jo at jeg bidrar med det også. Og akkurat hva slags type saker som kan komme når man en styrende politiker, det veldig vanskelig å forutse, og det også veldig vanskelig å forutse for meg hva som vil skje videre i de sakene som også i dag kjent. Hvis vi ser litt sånn stort på Oslo-prosjektet, hva føler du de viktigste tingene vi kan ta med oss som lærdom fra Oslo-prosjektet vårt? Jeg tror at det vi kan ta med oss at vi tjener på å være tydelige, og klare å stå i de tøffe debattene, selv om det føles ut som man står alene. Fordi vi vet at vi baserer politikken vår på et godt faglig grunnlag, og at klimakrisen overhengende og trenger tøffere tiltak, og mye tøffere tiltak enn det Norge gjør i dag, men til og med også tøffere tiltak, mye tøffere tiltak enn det vi har gjort til nå i Oslo. Det de vanskelige årene som står foran oss når vi skal klare å kutte utslippene med 50% på verdensbasis innen 2030. Så det vi har tjent på Oslo å være tydelige. Vi har vært tydelige, og vi har prioritert klima og miljø knallhardt, både i budskap og i forhandlinger etter valget og underveis i perioden. Og det tror jeg en viktig lærdom. Det må vi fortsette å gjøre, fordi når vi tydelige i budskapet, så viser vi også fram hva som ekte klimapolitikk. Og det tror jeg mangler, spesielt på lokalt nivå i hele Norge, det å sette fingeren på hva det som faktisk ekte klimapolitikk. Og i Oslo for eksempel, så jo et av de viktigste tiltakene for eksempel bomringen, som sikkert mange av dere møtte i valgkampen i 2019 også, ikke sant? Hvorfor dere så glad i bomringen? Men det nettopp for at det et av de viktigste klimatiltakene i Oslo. Ikke bare for klima, men også for å gjøre lufta ren og byen god å bo i. Og derfor så er det veldig viktig å snakke om det, for ellers så kan man jo ikke garantere at man får med seg folk på de tiltakene hvis de ikke skjønner at de viktige, da. Så det tror jeg liksom, det tror jeg kanskje de viktigste lærdommene, at vi må være ærlige og tydelige om hva som trengs å gjøres, og så må vi prioritere klima og miljø knallhardt. Ja, du elsker jo bomringen, men jeg bor i Løten, da. Og bomringen i Oslo og bomring her oppe, verden jo litt forskjellig. Ja, du falt litt ut der. Ja. Men jeg fikk med at verden var litt forskjellig.
Ja, det går ikke noe buss her som jeg kan ta. Nei, ikke sant? Og det ja, og jeg har også dårlig internett. Ja. Ja, det til tider dårlig internett her også, fordi jeg tror det mange som på. Men det klart, og klimapolitikk forskjellig fra by til by og bygd til bygd. Men jeg tror at prinsippet er det samme. Vi trenger å skape bærekraftige, grønne lokalsamfunn, og vi trenger å, og det kommer til å kreve tøffe prioriteringer på den ene eller den andre måten. I Oslo så er det jo sånn at i sentrum, helt i sentrum av Oslo, så vil vi helst ikke ha noen biler i det hele tatt. Fordi der trenger vi plassen til at folk kan kunne gå, og barn kan leke, og at kollektivtransporten skal kunne komme fram. I ytre by i Oslo så er situasjonen annerledes. Da trenger vi at kollektivtransporten kan bli enda bedre, at det skal bli enda bedre også der, og bevege seg rundt mellom de ytre bydelene og inn til sentrum. Og utenfor byen så trenger vi at kollektivtransport og busstrafikken skal bli bedre. Vi trenger også der at vi skal ha gode sykkelveier, men det er selvfølgelig også andre behov. Men jeg mener at det å for eksempel legge til rette for lading for elbiler utenfor byen er mye enklere enn i byen. For her så bor vi jo bygård, og det er ikke alle som har egen parkeringsplass. Men der hvor man har egen parkeringsplass, så vil det jo være enklere, og da bør man for eksempel kunne ha støtteordninger og statlige insentiver for at privatpersoner kan skaffe seg lading, da. Sånn som vi har hatt på borettslag i Oslo, sånn at det er forskjellige type utfordringer, men jeg tror at mange av liksom, prinsippene er det samme. Vi trenger å gjøre tydelige prioriteringer for klima og miljø, og skape trygge og gode lokalsamfunn, der hvor barna kan gå trygt til skolen, der hvor det går an å sykle på sykkelveier, der hvor det går an å lade elbilen sin, eller velge eller ta miljøvennlige valg. Og det er det som er vårt overordnede mål som grønne politikere, er å gjøre det enkelt å velge miljøvennlig, uansett hvor man bor hen. Og så har vi jo et ansvar for å kommunisere det kommunisere ulike budskap da, i forhold til hva som trengs å gjøres ulike steder. Men ok, jeg vil ikke helt slippe bomringen, fordi du gikk såpass høyt ut med at du elsker bomringen. Det ble lagt merke til, for å si det sånn. Men litt sånn konkret nå, hva tenker du om bompenger på bygda for å finansiere motorveier? Veldig konkret. Nei, veldig konkret så er jo vi veldig tydelige på at vi ikke ønsker å utvide. Vi ønsker jo ikke å prioritere penger til motorveier og utvide flere motorveier. Vi ønsker å prioritere dem til kollektivtransport eller til rassikring for å gjøre de veiene som er der sikre. Og det er det jo mange som sliter med mange steder utenfor byene, at veiene deres ikke er sikre. Derfor så har vi prioritert mye mer penger til rassikring enn det regjeringen gjorde, i hvert fall før koronakrisen. Da. For da, nå har det vel kommet noe mer penger til det. Og så trenger vi å bruke de store pengene på bedre kollektivtilbud, på å bygge ut raskere tog i Norge, og ikke på kapasitetsøkende firefelts motorveier, som altså det som planlegges mange steder rundt om i landet. Og så er det jo sånn at jeg skjønner at det budskapet kanskje var vanskelig for noen, men samtidig så er det sånn at jeg tror det er viktigere å være tydelig enn å være utydelig, for at er vi utydelige, så kommer vi ikke på. Og det var et ganske bevisst valg å være såpass tydelig i den saken, fordi i fjor vår så var det veldig mange som sa at de mislikte bomringen så sterkt at de hadde lyst til å rive den ned rundt byene våre, enten det var i Oslo eller i Bergen. Og det ville være katastrofalt for bylufta i Oslo og Bergen. Det ville være katastrofalt for inntektene til kollektivtransporten, sånn at vi kan bygge ut mer kollektivtransport, og det ville være katastrofalt for klimagassutslippene. Og det var det veldig behov for at Miljøpartiet De Grønne sa tydelig fra om at nei, vi mener ikke det. Vi mener det motsatte. Vi elsker bomringen fordi den gjør byen vår god å bo i. Og hvis jeg hadde sagt sånn, jeg liker bomringen ganske godt, jeg, så tror jeg ikke jeg hadde kommet på med en overskrift. Jeg tror ikke folk hadde husket på hva jeg sa. Men når jeg sa, jeg elsker bomringen, og vi fikk 15,3% i Oslo, så står jeg der plutselig med en stor ryggsekk av mennesker som stemte på oss på grunn av eller på tross av det. Og da har vi et mandat, og det er det vi trenger også når vi skal inn på Stortinget, forhåpentligvis med en stor gruppe og med en posisjon i norsk politikk hvor vi kan
si fra og bestemme hva vi skal gjøre i miljøpolitikken. Da trenger vi å ha den ryggsekken med oss, for hvis folk ikke vet hva vi har valgt inn på, så vet de heller ikke hva mandatet vårt er fra velgerne. Vi var jo inne på Oslo før vi kom inn på bomringen, og det kom et spørsmål her i forhold til hvordan man jobber med fattigdom i Oslo. Kan du si noe om det? Det gjør vi på veldig mange måter, og det er klart at Oslo, og også den bydelen som jeg bor i, er en av de bydelene som har høyest andel fattige barn i Norge. Og det skaper mange utfordringer, helt klart. Så en av de tingene som har vært viktige for oss, det har jo vært å få flere lærere, spesielt inn i småskolen, slik at vi kan tilby et godt tilbud til alle, uavhengig av hva slags bakgrunn de har. Det har også vært viktig for oss å få gratis halvdagsplass i AKS, eller det som er skolefritidsordningen, da. Vi kaller det aktivitetsskolen i Oslo. For alle barn fra 1. til 4. trinn. Og det gjør at, fordi det er så mange barn som går i AKS, men så er det også, så vet jeg, ganske mange barn, spesielt i de bydelene der hvor det var større sosiale utfordringer, at som ikke gikk der, og da ble det et klasseskille. Så det har vært noen av de tingene som har vært viktig for oss å prioritere i Oslo. Ja, og når det da gjelder Oslo, så har vi jo hatt en veldig vellykket politikk for sentrum. Men Oslo består jo av veldig mye mer enn sentrum. Hva tenker du rundt det? Jeg vil si at vi har hatt en veldig vellykket politikk for hele Oslo. Og så må vi huske på å si at vi vokste i hele byen. Så gikk Miljøpartiet De Grønne opp i alle bydelene. Og det var bare at i sentrum så vokste vi fra et ganske høyt nivå til et vanvittig høyt nivå, som gjør at vi har 4 bydelsordførere da, i bydeler tilsvarende 150 000 mennesker i befolkning. Så på mange måter så er vi da blitt det der grønne folkepartiet som vi snakker om, hvor vi når ut til veldig mange flere enn det jeg i min villeste drømmer trodde at vi kom til å klare på så kort tid. Og det tror jeg egentlig er fordi at vi trykker på noen knapper som et engasjement i befolkningen som virkelig, som har vært der lenge, og som politikerne ikke snappet opp før, men også som vokste veldig i fjor. Og det er litt sånn vanskelig å huske på nå i de koronatidene som vi er i, men fjoråret var jo den største massemobiliseringen for klimasaken som vi så i Norge og i verden. Folk i hele landet, barn over hele landet streiket for klima. Folk brølte for klima i valgkampen. Og det sier meg da, at det er veldig mange som ønsker flere, at Norge skal ta et større ansvar i klimapolitikken. Men dette ble veldig mye om by, Jon. Du bor jo ikke akkurat i byen, gjør du det? Nei, har jeg internett i dag? Ja, det var litt dårlig på byen. Det er nok mange som driver, eller mange er jo relativt. Det er vel en del som driver og streamer et eller annet her. Så det var litt dårlig nett her i dag. Men hva skal jeg leve av her, Arlan? På bygda? Hva skal MDG tilby folk på bygda? Vi tilbyr jo veldig mye til folk på bygda, og jeg tror at en ting som vi ikke kanskje har vært så flinke til, eller som vi kan bli enda flinkere til å løfte fram, er jo nettopp at det å gjennomføre det grønne skiftet, det vil jo kunne gi mange arbeidsplasser i distriktene. Jeg tror jo at veldig mange har følt på denne usikkerheten nå under koronakrisen, og vi ser at hvor avhengig av olje som vi er, både fordi at oljeprisen plutselig sank og at kronekursen ble veldig lav, og da har jo Miljøpartiet De Grønne det beste svaret, nemlig at vi ønsker å sette en sluttdato for olje. Vi ønsker ikke å dele ut flere letelisenser, vi ønsker å fjerne subsidiene, spesielt for leterefusjonsordningen, sånn at det, og heller kunne bruke den til andre ting, som for eksempel havvind. Og da vil jo mange av de som i dag jobber i oljenæringen, som sitter på veldig mye av den kompetansen som vi trenger å bruke inn i for eksempel havvind. Og så trenger vi trenger ny teknologiutvikling innenfor mange samfunnsområder, og hvis vi bruker for eksempel offensive offentlige innkjøp til å kreve ny nullutslippsteknologi, så kan vi også få
få utviklet det over hele landet. Blant annet så la vi inn krav om nullutslippsbyggeplasser i Oslo. Og plutselig så sto det en 42-tons gravmaskin, elektrisk gravmaskin, fra Caterpillar i Oslos gater, som var bygd om av en norsk selskap, Pond, på Romerike. Og det samme selv med Nesoddbåten. Både vi og Norled ønsket at den skulle bli elektrisk, så fant de en løsning da. Fordi i stedet for å bytte ut alle båtene, så fant de at du kunne skjære hull i skroget, og så kan man bare ta ut motoren, og så kan man sette inn elektrisk motor. Og når vi gjør sånne type ting, da, så driver vi også innovasjon. Og det kan skape grønne arbeidsplasser, enten det er i verftsindustrien, i skipsfarten, i byggebransjen, i landbruket. Og det trenger vi. Det trenger vi fremover. Så jeg tror jo at mange av våre løsninger, det vil skape de grønne arbeidsplassene, ikke minst i distriktene som vi trenger. Og det er jo det som er god distriktspolitikk. Det som vil gjøre at folk føler at de kan leve gode liv med skolen i nærheten, med et sykehustilbud som gjør at du ikke trenger å være redd for at du må føde på veien til sykehuset fordi du ikke når fram, med at brannbilen og politiet kommer hvis du trenger det. Det er jo den type liv vi ønsker oss, og det er hvor vi trenger gode arbeidsplasser som svarer til den kompetansen som vi har. Og det tror jeg at Miljøpartiet De Grønne kan bidra med, og det har vi også vist i våre alternative statsbudsjetter at vi prioriterer. Ja. Jeg ble også valgt inn i 2015 samme som deg, som eneste, men det var en ting jeg ikke kunne snakke om på stand. Det var ulv. Da klikket folk fullstendig. Det er som det har vært hele tiden. Ulv er helt... MDG er, skjønner ikke hvilke utfordringer vi har på bygda. Det er det jeg får høre hver eneste gang ulvetema er oppe. Hva tenker du om det? Jeg tror det er en ulvemotstander, Jon, som har tatt internettforbindelsen din. Men du fikk med deg spørsmålet, Lan. Jeg tror jeg skjønner litt hvor du vil, i hvert fall, selv om det hakker litt. Altså, det her er jo, det er jo vanskelig, fordi det å miste sau til ulv er jo en forferdelig ting for de bøndene som opplever det, og en belastning som er tøff å bære. Men samtidig så vet jo vi i Miljøpartiet De Grønne at vi står midt i en masseutryddelse av arter, der hvor vi i Norge er nødt til å ta det ansvaret som vi har for ulven, som er en kritisk trua art. Og da mener jeg det er helt uakseptabelt at vi holder et fredet dyr som er kritisk truet på et så lavt nivå som vi gjør i Norge i dag. Vi er nødt til å gi ulven mulighet til å leve i Norge, og så må vi samtidig få på plass flere forebyggende løsninger for å ta vare på sauebøndene. Og det som er utfordringen i ulvedebatten er at det er så veldig sterke følelser på begge sider. Og det må vi prøve å møte med, og prøve å bygge bro og møte den følelsen av forståelse, men vi kan samtidig ikke si at det er greit å holde et fredet dyr på et så lavt nivå som vi har i Norge, og derfor er jeg glad for at vi har et såpass offensivt standpunkt på ulv. Og det vi vet er jo samtidig at flertallet av Norges befolkning ønsker at vi skal ta vare på de ville dyra vi har. Så selv om det er vanskelig og det skaper mange følelser, så tror jeg vi kan stå oss ganske støtt i både det at vi har med oss flertallet, og samtidig at vi vet at vi har rett, fordi vi er nødt til å ta vare på de kritiske trua artene våre. Ja, du er inne på noe der. Det er veldig mye følelser i deler av politikken, og rovdyr og landbrukspolitikken er vel et godt eksempel på det, altså forholdet mellom beitedyr og rovdyr. Hva tenker du om landbruksnæringen sånn generelt da? Altså, vi har jo hørt mye om deg i forhold til bipolitikk, vi vil gjerne høre ut om deg i forhold til annen grunnpolitikk også. Hva tenker du om landbrukspolitikken? Ja, ikke sant? Jeg tenker jo at det er veldig mange som føler på nå den der frykten som mange fikk for et par uker siden, da vi lurte på om det kom til å være nok mat i butikkene.
Og vi lurte på om vi måtte ut og hamstre, og om Norge kom til å kunne skaffe nok mat hvis ikke hvis folk i land rundt om i verden ville ønske å ta vare på maten for seg selv. Og det vi opplever nå er jo en akutt krise i landbruket, der hvor vi mangler 30 000 folk til å være med på våronna og sørge for at bøndene i Norge får sådd. Og det sier egentlig, det er egentlig bare et symptom på en utvikling som har vært over lengre tid, der hvor mange av de små og mellomstore brukene har blitt lagt ned til fordel for mer høyintensive bruk. Og det er jo en utvikling som vi i Miljøpartiet De Grønne ønsker å stanse og motvirke, fordi vi vet at vi trenger de små og mellomstore brukene for å sikre både bosetning og ta vare på kulturlandskapene, men også en del mer bærekraftig matproduksjon, da, som ikke er avhengig både av utenlandsk arbeidskraft eller av fôr fra, som vi importerer blant annet fra Brasil. Så det som også lederen i Oslo MDG har vært ute med nå nylig, er jo nettopp at vi på kort sikt så bør partene i landbruket komme sammen nå og sette opp lønna i landbruket, slik at nordmenn kan ta seg jobb i landbruket, at vi kan sørge for en høyere andel av folk som faktisk kan leve av det i Norge. Og det vil jo også da kunne være med på å løse det problemet som vi har på lang sikt, og ikke minst øke selvforsyningen. For vi kan kalle det landbrukspolitikk, men vi kan også kalle det matpolitikk. At vi skal sørge for at vi har en høyere grad av selvforsyning i Norge. Ja, og matpolitikk, det er jo en fin måte å si det på, for at da inkluderer vi jo havbruk. Kan du legge på noen ord der også? Ja, jeg skal ikke si at jeg er noen ekspert på fiskeripolitikk. Jeg vet i hvert fall ikke, jeg visste ikke inntil for et par dager siden hva rauåte var. Men jeg er veldig glad for at vi har gode sakstalspersoner, sånn som Toine, som er fiskeripolitisk talsperson, og som jeg vil være veldig interessert i å løfte sammen med andre stortingskandidater som vi skal velge fra alle fylker utover høsten, dersom jeg blir nestleder. Jeg mener jo at vi skal løfte, vi trenger flere grønne profiler, og vi trenger ikke minst profiler som vil ha troverdighet innenfor de ulike type feltene. Men det er viktig innenfor fiskeri, sånn som det er innenfor landbruk, at vi sørger for at det ikke bare er de med milliarder på bok som får mulighet til å fiske, at vi sørger for at vi får foredlingen også tilbake til Norge, sånn at vi ikke sender fisket til Kina for ompakking, og at vi må få skiten opp på land, som Toine pleier å si når det kommer til oppdrettsnæringen. Ja, nettopp. Jeg tenker litt sånn i forhold til Hvordan ser du for deg, hva er det viktigste den nye ledertrioen tar tak i etter landsmøtet? Jeg tror det aller viktigste nå er jo at det bare er tida og veien fram mot valget 2021. Nå har jeg vært med på å planlegge og lede flere valgkamper i Oslo. Det jeg hele tiden opplever er at vi er litt på etterskudd. Vi tror hele tiden at nå skal vi gjøre det litt tidligere, så skal vi være på forskudd, og så er man plutselig på etterskudd. Så da vi for eksempel vedtok valgkampstrategien i november i fjor, så var det sånn, ja, ok, nå har vi valgkampstrategien, og da hadde allerede fylkesstyret startet å gjøre noen ansettelser og sånn. Men allikevel så føltes det veldig lenge til februar, da vi endelig fikk på plass de som skulle lede valgkampen, altså bakkevalgkampen, og frivillig ansvarlig. Så det er noe med å rigge fylkeslagene nå sånn at vi får satt i gang og gjennomført fantastiske valgkamper over hele landet. Da vil det første være å liksom sikre at de er i gang med å planlegge, og det vil jeg tro at ledelsen allerede er i gang med. Så er det neste som skjer at vi skal velge stortingskandidater fra hele landet i alle fylker. Det vil jo kreve, når de er valgt, så vil jo det kreve både at de får, at det blir lagt til rette for at de kan være synlige i sine fylker, og at de kan få den støtten de trenger fra nasjonalleddet. Og så begynner jo jobben da, med alle lokallagene, at de skal kunne skolere frivillige, at de skal jo som sagt gjøre de ansettelsene som de eventuelt trenger å ha penger til, og at man da skal gå videre og banke ut budskap for valgkampen. Og så er det plutselig valgkamp da. Den lange valgkampen starter jo egentlig i høst, og det blir veldig vanskelig å vite akkurat
hvordan den vil spille seg ut, og spesielt i den krisen som vi nå står i. Men da tror jeg at jeg kan bidra med den erfaringen jeg har fra to valgkamper i Oslo. Den valgkampstrategien som du refererte til, jeg håper at forbindelsen min er litt bedre nå. Jeg prøver med nytt nett. Ja, det er bedre. Den valgkampstrategien du refererte til, den sier jo blant annet at vi skal ut og møte velgere. Og det er jo noe som faktisk ikke er så veldig lett i disse dager. All dørbank er vel satt på vent, går jeg ut fra. Ja, vi har i hvert fall, det vil jeg regne med at man har gjort over hele landet. Vi hadde jo egentlig startet den lange valgkampen i Oslo den 4. mars med dørbank og folk som gikk og banket på dører også mellom valg, fordi vi tror at det er viktig, og det er også i tråd med den strategien som vi har fulgt. Men det er jo litt på vent, og da må man prøve å finne andre måter da, å kunne møte velgere på. Men jeg tror det å banke på dører og snakke direkte med velgere var en veldig viktig, i hvert fall for oss i Oslo, og sikkert over hele landet. Og jeg tror det er viktig for oss i valgkampen fremover også, fordi det er jo de frivillige som er våre beste reklameplakater, og som da banker på dørene, og som snakker med likemenn da, om den politikken som MDG har, og hvorfor de vil stemme på Miljøpartiet De Grønne. Og det er utrolig fint. Ja, det å møte velgerne i dørbank, det som jeg også har gjort her i Løten, det gir jo en helt annen, så det må vi jo bare fortsette med, men på det tidspunktet vi får muligheten igjen. Ja, det er helt enig. Og det er noe av det som også, jeg mener at vi så veldig tydelig, i hvert fall, jeg tror vi så en tydelig effekt av det i Oslo, selv om det er veldig mange faktorer det er vanskelig å måle. Så bidro ikke bare til at vi møtte mange velgere, hvor vi banket på 41 000 dører i Oslo, men det bidro også til at vi fikk skolert veldig mange mennesker i programmet vårt, fordi de gikk rundt og snakket om det sammen to og to da, ofte, med velgere. Og da, så vi kombinerte det også med jevnlige skoleringsmøter, som jeg tror også var veldig effektivt. Hvilke problemer får vi som følge av denne koronaen da? Altså klimasaken er vel fare for at den vil miste sin posisjon, i hvert fall midlertidig? Ja, jeg tror jo at akkurat nå så tror jeg at det er veldig mange som har følt på den frykten for at enten for å få viruset selv, eller for at sykehusene skal bli overfylte, eller at man skal miste nære familiemedlemmer. Og det er jo klart at det er en alvorlig helsekrise som vi står i, etter hvert også en alvorlig økonomisk situasjon for Norge og verden. Men samtidig så tror jeg at Miljøpartiet De Grønne vil trengs mer enn noensinne, fordi nå må vi jo sørge for at vi tar med oss den lærdommen, så vi ikke spaserer rett inn i en ny krise, som er klimakrisen, og som er en mye større overhengende fare enn selv denne krisen, som er stor og uhåndterlig også. Så vi må passe på at når vi nå, det som kommer til å skje fremover, tror jeg, er at vi kommer til å diskutere veldig mye disse økonomiske krisepakkene, at vi skal få økonomien i gang igjen. Og da er det vår jobb å passe på at de blir grønne og ikke grå. At vi sørger for at det går til investeringer i kollektivtransport, i karbonfangst og lagring, i at vi kan bytte ut til elektriske kjøretøy over hele landet, at vi kan drive fram en grønne arbeidsplasser og grønn industri, i stedet for at vi går videre med det samme gamle og klamrer oss fast til olje og motorveier. Og det er en formidabel jobb, fordi jeg tror at de som står først i køen og banker på hos regjeringen, det er de som er best på å lobbe. Det er oljeindustrien, og det er ikke minst Statens Vegvesen, som har en lang rekke med veiprosjekter som de helt sikkert vil ønske å få gjennomført. Ja, vi savner kanskje Bane Nor oppi akkurat den pakka der. Hvilke muligheter vil du si vokser ut av denne pandemien? Ja, det er litt sånn, jeg synes det er litt sånn vanskelig å snakke om muligheter på den måten.
fordi det oppleves fortsatt som en så voldsom krise. Men jeg tror at det som vi ser nå er jo hvordan verden reagerer når de møter en sånn umiddelbar krise. Og en helsekrise da, som det er veldig lett å føle på kroppen. Jeg håper at det vi kan ta med oss er jo litt den der, hva skjer når vi faktisk skal håndtere en krise? For da kan vi også begynne, og liksom, da kan vi også få en økt forståelse for hva vi egentlig må gjøre hvis vi virkelig mener at klimakrisa er en krise. Og da hjelper det ikke med politikere lenger som bare vaser rundt og tenker at da skal man bare på en måte putte noen penger i Enova, og så løser vi klimakrisa. Det er jo ikke det som er å håndtere en krise, og det tror jeg på en måte den kontrasten da, tror jeg kanskje kan være viktig lærdom da, for oss som samfunn fremover. Den andre tingen som jeg har tenkt på, som også har en parallell til klimakrisa, er jo solidaritet. Og det er jo, og internasjonal solidaritet, og det er jo grunnen til at jeg kom inn i Miljøpartiet De Grønne og ble opptatt av klima også, var jo at jeg ville at vi skulle sørge for at utviklingsland kunne komme opp på et velstandsnivå som var bedre enn det var, og at det var urettferdig at de rike landene stakk av med så mye av kaka på verdensbasis, mens andre sulta og døde av sykdommer som man kunne behandle. Og det vi ser nå er jo at land over hele verden sliter med å få helsesystemene til å kunne ta unna i krisa. Vi er redde, vi lurer på om vi kommer til å få det til økonomisk. Samtidig som vi vet at det finnes overfylte flyktningleirer, blant annet Moria-leiren. Og det er mye, jeg tror det er lettere for mange å relatere seg til det nå når vi føler den frykten for den sykdommen på kroppen. Og skjønne at når det rammer en flyktningleir med masse som med helt uholdbare forhold og som vi visste om fra før, så blir konsekvensene blir helt forferdelige. Og det som har varmet meg veldig har jo vært at folk rundt omkring i landet har mobilisert kraftig nettopp for å få barna spesielt ut av Moria. Og det er veldig godt å vite at vi klarer å ha varme hjerter samtidig som det føles ut som det er litt kaotisk rundt oss selv i rike Norge. Og så er det synd at vi ikke har fått gehør hos det hos statsministeren. Men hvis du nå bare hopper vi tilbake til valgkampen som skal være i 2021. Hvis du ser bort fra bysaker, hva blir de viktigste sakene i valget i 2021, tror du? Hvis vi ser bort fra bysaker? Ja, bysaker, okay. Ja. Det kommer litt an på hvordan man definerer det, men jeg mener jo at det Miljøpartiet De Grønne har vist helt siden vi kom inn på Stortinget i 2013, er at vi gjør det bra når vi er tydelige og sier det akkurat som det er i klima- og miljøpolitikken. Og at Rasmus kom inn på tinget da han sa vel noe sånt som når han fikk spørsmål om hvorfor, et eller annet om oljestandpunktet vårt, spør han, hvor lenge skal dere holde på? og det at folk skjønner at vi er det eneste ekte grønne partiet i norsk politikk som faktisk vil sette klima og miljø øverst, det er det som kommer til å ta oss over sperregrensa. Så det er å fokusere på klima og miljø, og jeg mener også at vi må fokusere på å kutte norske utslipp, og ikke minst oljeindustrien. Ja. Hvordan vil du bidra til å nå nye velgergrupper utenfor byene? Jeg tror at det vi må fokusere på nå, det er å få alle de som stemte på oss i lokalvalget i 2019, det var 6,8%, til å stemme på oss i stortingsvalget. Og da, så det er litt sånn Og i Oslo så gjorde vi denne her strenge prioriteringen. Vi har jo på en måte indre og ytterby, det er to måter å omtale på en måte det som er nærmere sentrum og de bydelene som er lenger fra sentrum. Og vi visste at vi hadde høyst velgerpotensial i indreby, men vi hadde kjempemasse flotte aktive folk som gjerne ville inn i bydelsutvalgene i ytterby også. Men vi var ganske tydelige og strenge på at vi må prioritere indreby og gå dørbank i indreby, fordi det er der vi har mest potensial blant velgerne, da kan vi makse potensialet vårt. Og det gjorde vi, og det var de skikkelig sporty. De fra Ytterby var veldig sporty og stilte opp og gikk dørbank i Indreby. Og jeg tror at det var viktig for at vi skulle for at vi klarte å gå fra 8,1 til 15,3% i Oslo. Og det tror jeg også nasjonalt, jeg tror at vi skal satse aller mest på de stedene der vi har høyest potensial blant velgere. Fordi det er jo sånn at
Det er veldig få steder i Norge hvor vi har mulighet til å få direkte mandat til Stortinget fra. Vi har mulighet til direkte mandat til Stortinget fra Oslo, kanskje både første og andreplassen. Vi har mulighet fra Akershus i Viken. Vi har, hvis vi gjør veldig gode valg, så har vi mulighet fra Hordaland og Sør-Trøndelag. Men ellers, så, men det er bare hvis vi gjør veldig gode valg, og da er vi sannsynligvis også over sperregrensa. Men skal vi få inn representantene for det fra de andre fylkene, så må vi få utjevningsmandater. Så litt sånn satt på spissen, så vil det være veldig bra om vi får veldig bra for distriktene, og vi får kjempemange mennesker på Grünerløkka til å stemme på oss. Så det er på en måte en sånn strategisk valg da, som vi står i fram mot 2021. Og bare så det er sagt, da, så betyr jo ikke det at vi skal få folk fra innlandet til å komme og banke på dører på Grünerløkka. Det betyr ikke det. Men det betyr at vi må prioritere ressursene rundt de store byene, ikke bare på Østlandet, men i Bergen, i Trondheim. Vi har byer i altså Bodø, Tromsø, det er mange steder i Norge der hvor vi har et veldig høyt velgerpotensial, som vi må fortsette å... Jeg tror vi har skjønt hvor du vil med det. Og så er det et spørsmål her som veldig mange har kommet med, så vi er nesten nødt til å stille det. Hvordan ser du på det å kombinere det å være byråd og nestleder? Ja, det er selvfølgelig litt mer jobb, men det er også helt vanlig norsk politikk. Så for eksempel så er jo Erna Solberg statsminister og partileder for Høyre, uten sammenligning for øvrig. Og så er UNE, vil være parlamentarisk leder på Stortinget og partileder, og er også talsperson i dag. Og så det her er helt vanlig. Jeg mener også at det på mange måter er viktig, for jeg mener at ledelsen trenger en politisk plattform utover det å være leder for å klare å bryte lydmuren i media. Og det er også noe av bakgrunnen for at nå jeg mener at det er viktig at det er Arild som er byråd i Oslo mens jeg er i mammapermisjon, sånn som jeg er nå. Fordi det er viktig å ha den type plattform for å også kunne makse ut det potensialet man har som nestleder. Vi ser at det er veldig vanskelig å få det til sånn ellers. Og derfor så mener jeg også at de som stiller inn i ledelsen også bør stille til Stortinget. Hvilke tre områder kunne du tenke deg ta ansvar for å profilere i ledertrioen? Jeg visste ikke at vi skulle velge tre områder. Men, det er et spørsmål vi har fått. Ja, nei, det her blir jo noe som den nye ledelsen, når den er valgt, må diskutere seg mellom akkurat hva man prioriterer. Jeg tror det er viktig å prioritere det man er god på, det man har, og det man har mest, kanskje største på en måte, profil på fra før, tror jeg vil være viktig, for at det da dreier seg litt om troverdighet. Og jeg tror jo at det vil være veldig viktig for Miljøpartiet De Grønne blant annet å få veldig mange velgere i byene, så fortsette å snakke om det, og også gjøre det om og når jeg reiser rundt til de andre byene, for eksempel. Og så tror jeg at jeg har mye troverdighet på klima og miljø sånn generelt, fordi at vi har fått en sånn type status i Oslo. Men det er jo ikke sånn at vi har en klimapolitisk talsperson i Miljøpartiet De Grønne, så jeg tror at det er noe som alle kommer til å snakke om, og som alle bør snakke om. Og en annen ting som jeg har blitt spurt om, det er jo borgerlønn. Og borgerlønn er jo veldig aktuelt. Det er helt ut og nett i dag. Men spørsmålet gjelder borgerlønn, Lan. Hva er ditt forhold til borgerlønn? Det er veldig mange som lurer på det. Og i tillegg dette med grønn vekst, da. Grønn vekstparadigme. Ja, så bra at dere spør om det. Borgerlønn har på en måte fått en litt sånn ny svung nå de siste ukene. Da vi ser at det er mange som både har innført og som snuser litt på sånne type midlertidige ordninger da, rundt om i verden. Og jeg er positiv til å utrede borgerlønn og til å kunne ha forsøk med det, sånn som vi også har vedtatt i arbeidsprogrammet vårt, som er gjeldende nå. Og jeg synes det er veldig spennende at byrådet i Bergen har sagt at de ønsker å ta initiativ til et sånt prøveprosjekt der. Så jeg er absolutt
absolutt positiv til det. Ja, veldig, veldig bra. Grønn vekst. Nei, det er jo klart. Det er jo klart at vi har et økonomisk system i dag som ikke tar hensyn til naturens tålgrenser. Så det er vi nødt til å gjøre noe med. Og jeg tror at vi kan få et mye bedre samfunn hvis det går litt saktere, og hvor vi kan sørge for at vi fokuserer litt mer på livskvalitet enn bare økt forbruk. Jeg føler jo på, som veldig mange tror jeg, at vi lever i en sånn absurd overflod, hvor man bare kan få mer av alt det man ønsker seg hele tiden. Det er aldri noe stopp. Og vi må sørge for å få en økonomi som er mer i tråd med naturens tålgrenser, dersom vi skal klare å kutte utslippene nok til at vi får en levelig klode. Og i dag så er økonomien også drevet mye av uttak av fossil energi, som på ingen måte er bærekraftig. Hvilke tre distriktspolitiske saker er du mest opptatt av? Tre distriktspolitiske saker? Ja. Vi vet du kan bypolitikk. Ja, sånn, ja. Nei, vi har jo vært inne på noen av, de da. Jeg er jo opptatt av at det å gjennomføre det grønne skiftet og sørge for at vi faser ut oljenæringa vil åpne opp for flere grønne arbeidsplasser og vil gjøre at vi kan få mange gode arbeidsplasser i distriktene. Så det er jo én. Det er viktig å faktisk fase ut olje og sette en sluttdato for olje for å kunne utløse det potensialet som vi har i Norge, men som vi ikke har klart å utløse nettopp fordi oljeindustrien har overskygget alt fordi den er så lønnsom. Så det er kombinert med offensive krav i offentlige innkjøp, med målrettede støtteordninger til bedrifter som vil satse på å legge om til miljøvennlig drift eller utvikle grønn teknologi, og med spredning av utdanningsinstitusjoner som også vil bidra til for eksempel lokalt næringsliv basert på det. Det vil kunne skape gode arbeidsplasser over hele landet, og det er viktig. Så det andre, det er jo en ny kurs for norsk landbruk. Det har vi vært innom, at vi må gå fra, vi må ta vare på de små og mellomstore brukene, fordi de sikrer kulturlandskapene i Norge, og det skal sikre matsikkerheten vår framover. Så det siste er at vi skal sørge for tjenester nær folk. Og her så vet vi jo at det er jo de samme tingene som vi alle trenger i hverdagen vår. Vi har vært litt inne på det, men det er jo generelt trygghet, arbeidsplasser i nærheten, mulighet til å utdanne seg, at barna kan gå trygt til skolen, enten man bor i en by eller langs med en stor vei i utkanten, og det må vi sørge for. Og der har jo Miljøpartiet De Grønne veldig god politikk fra før. Vi er kritiske til mange av regjeringens sentraliseringsreformer. Vi gikk mot politireformen, vi jobber over hele landet for å bevare nærskolene våre, og vi støtter også opprettholdelse av lokalsykehus, og ønsker generelt at Forsvaret og Sivilforsvaret skal styrkes. Så her så har vi allerede veldig god politikk, og det er jo nettopp det som er viktig for folk, for at de skal bli boende. Ja, jeg ser på chatten her at det var en som ikke var helt fornøyd med svaret ditt på grønn vekst. Mer sånn konkret, hvordan skal vi bremse forbruket? Det har vi allerede levert en melding på, eller en strategi på i Oslo. Det var noe av det første vi startet å arbeide med i 2015, var å jobbe fram en strategi for redusert forbruk i Oslo, som vi endelig fikk vedtatt i bystyret i fjor. Og noe av det som er viktig er jo blant annet å legge til rette for mer deling og bytting, så blant annet renovasjonsetaten i Oslo, de har ombruksrom, så et av deres hovedfokus er ombruk. Og det er at når folk går til og leverer det de ikke har bruk for lenger, så kan de, hvis det er helt fullt brukelig, så kan de sette det på et sånt rom der hvor andre kan komme og hente det, da. Og at det bidrar til økt ombruk, for eksempel. Men andre ting er jo bare, og det handler veldig mye om, ja, ikke sant, at vi skal fjerne momsen på reparasjon, for eksempel.
og brukt, og at vi skal da gjøre det enklere for folk å kunne handle brukt hvis de ønsker det, og reparere tingene sine. Nå begynner tiden å tikke ut for oss. Et sånt spørsmål på tampen som vi alltid har gitt på tampen til disse neste kandidatene, det er for eller mot EU? Jeg mener at det er et veldig... Ok, jeg er for, men jeg mener at det ikke er så veldig interessant nå, og at det ikke er noe som vi bør bruke veldig mye energi på. Mm. Men det aller siste, Karina, det må jo være det store spørsmålet fra Bergen, da. Ja, vi kan ta det, men først for eller mot kjernekraft. Oi, oi, oi. Altså, det er veldig vanskelig med sånne ja-nei-spørsmål på vanskelige spørsmål, og jeg er veldig skeptisk til kjernekraft, og jeg mener også at i Norge, hvor vi har så mye fornybar kraft, så er det ikke så veldig et veldig akutt spørsmål her heller. Men samtidig så vet vi at IPCC mener at vi ikke kan nå 2-gradersmålet uten kjernekraft. Så det er jo et veldig, det er på mange måter et vanskelig spørsmål, men ikke så veldig aktuelt for Norge. Men da kan du, Jon, ta det siste mest brennaktuelle spørsmålet som en avslutning. Ja. Hva er din favoritt Pokémon? Altså, ja, nei, jeg er jo ikke så veldig spennende av meg da, men jeg tror det er Charmander. Og jeg er jo så ung at jeg faktisk spilte litt Pokémon. Jeg hadde sånn Pokémon-kort da jeg var liten, som vi bytta. Og det som er gøy med Charmander er for det første at han er veldig søt da, som en liten drage med en sånn liten sånn flamme på halen, men også at han blir en svære, skumle Charizard når du oppgraderer. Du imponerer at du kan noe av dette her, Dan. Sånn det er å være født sent på 80-tallet. Veldig, veldig bra. Jon, det betyr jo at vi har kommet til en... Det var vår slutt, fantastiske fordi... mann i Bergen, Tor Håkon Bakke, som sendte dette spørsmålet. Ja. Vi må bare avslutte, ja. Men jeg beklager at nettet ble enda dårligere nå. Ja. Ja, men dette her, nå har du jo skrudd kamera, det hjelper jo litt. Dette viser bare hvor viktig det er at vi jobber for bredbånd til folket også på bygda, og kanskje også i byen, siden du sliter litt, du også, Dan, med litt sånn skrantende nett. Men vi får nå bare gjøre det vi kan, vinne neste valg og sørge for at vi får bredbånd til alle. Ikke som 5G, har jeg skjønt, for det er det vist mange som er veldig imot, uten at jeg vet noe mer om det. Tusen takk, Lan, for at du stilte opp her i Grønn Torsdag. Det har vært veldig hyggelig å ha deg på besøk her. Jeg håper du kommer tilbake ved en senere anledning og kan diskutere kanskje en time på en sak. Det har vært veldig hyggelig. Ja, like måte. Det var veldig hyggelig å være med. Og igjen det. Ja, veldig bra. Og neste gang da, så blir det antagelig med alle de andre møtedeltakerne som synlige, slik at det blir et mer møte. Så grunnen til at vi har gjort det på denne måten er for å gjøre det så tight som mulig, for vi får mest mulig inn i den ene timen. Så jeg håper at dere som ser på tilgir oss at vi har gjort det på den måten. Mm. Tusen takk. Beklager kvaliteten på nettet. Det har pleid å gå bra. Sånn er det. Tusen takk, folkens. Da er denne Grønn Torsdag ferdig, så da sier jeg bare tusen takk for at dere var med, og så møtes vi torsdag etter påske. Temaet er vel ikke helt bestemt, Jon, er det det? Nei, men jeg kom på en vinkling som jeg tror vi skal gruble litt. Det skjer noe spennende med andre ord. Da er det noe å glede seg til, folkens. Ja. Men vi kan ønske god påske. Vi kan ønske god påske. God påske, folkens.